Kjære mamma. Jeg skriver til deg fordi jeg har noe å fortelle deg. Men først vil jeg bare si hvor glad jeg er i deg. Husker du når jeg var liten og prøvde å fortelle deg hvor glad jeg var i deg? Ordforrådet mitt tillot meg bare med å illustrere det med å si at jeg var så glad i deg at jeg kunne gå rundt jorden flere ganger og alle mennene måtte være forelsket i deg. Jeg er nesten på andre siden av jorda, i Sør-Afrika, og studerer. Det er vanskelig å snakke om ting som vi pleide å gjøre, selv med telefon og Skype. Men jeg har det bra. Dagene her kan være så vakre. Menneskene så gode. Jeg har aldri sett så fargerike trær før. Noen har oransje og lilla blomster. Det er bare kveldene som mister fargene. Vi har alltid blitt fortalt at vi ser så like ut. Bestefar, noen ganger, forveksler navnet mitt med ditt. Men det virker som at vi er like under overflaten også. Jeg husker du fortalte meg at jeg er som deg. Vi begge kan snakke om ting etter vi har kommet over det, men ikke før. Men nå trenger jeg å fortelle deg om en hendelse slik at jeg kan gå videre. Dette var en hendelse som skjedde første året på universitetet. Du har gitt meg så mange gode råd, og tåpelig nok fulgte jeg det ikke. Jeg er redd for at du kommer til å anklage meg og si at det er min feil, siden jeg ikke fulgte rådene. Om nettene brukte jeg å mareritt. Jeg måtte trippelsjekke at døren var låst, og måtte lukke vinduene slik at døren ikke lagde lyd ifra trekket. Det var vanskelig å sovne. For hvordan kunne jeg vite hva som kom til å skje når jeg sov? Marerittene begynte etter jeg var ute og drakk med de nye venninnene jeg hadde fått i begynnelsen av året. Jeg møtte en gutt, og han var utrolig høy, og jeg husker jeg syntes han var veldig kjekk. Han var en fremmed. Og jeg, godtroende meg, ble med han på nachspiel. Jeg var beruset. Veldig beruset. På slutten av kvelden, eller tidlig om morgenen, klarte jeg kun å holde meg oppe med hjelp av en vegg. Jeg ville sove. Jeg husker hvor trøtt jeg var. Han fulgte meg inn til rommet sitt, hvor jeg landet i senga hans. Det ble en dragkamp om buksene mine jeg ikke kunne vinne. Jeg prøvde å holde dem oppe. Han dro dem av. Jeg sovna. Når jeg våkna, prøvde jeg å skyve han vekk. Jeg ba ham om å stoppe, men jeg hadde ikke makt. Så sovna jeg igjen. Og våkna av noe som gjorde vondt mellom beina. Igjen prøvde jeg å skyve han vekk mens jeg ba ham om å stoppe, men igjen sovna jeg. Neste gang jeg våkna, var sola oppe. Jeg har prøvd å være like sterk som deg, mamma. Jeg har prøvd å håndtere dette på egen hånd, men jeg har ikke klart det. Jeg har ikke mareritt lenger, i hvert fall ikke regelmessig. Men minnene følger meg som skyggen min. Men nå har jeg i hvert fall overkommet den største frykten med å fortelle deg hva.